Velkommen. Vi skal i denne filmen se hvordan vi kan finne ut avstanden fra et punkt ned til en linje. Da er det en litt omstendelig prosess, og vi bruker veldig mye av det vi har lært allerede. Men tanken er at vi har en linje som vi har noe informasjon om. Så skal vi da finne avstanden fra linja, rett opp fra linja, og så opp til det punktet. Så avstand H kan vi kalle det. Og da er det to metoder å gjøre det her på. Så det jeg skal vise nå er metode 1. Og den første metoden, den baserer seg på at vi har tre punkter. Vi har et punkt A, så har vi et eller annet punkt B, så går det en linje gjennom disse to punktene A og B, og så har vi da et tredje punkt, punkt C, hvor vi da skal finne avstand til det punktet der, fra den linja som går gjennom punkt A og punkt B. Og hvis vi da tenker oss at vi har oppgitt disse punktene, da kan vi si at koordinat A, punkt A, det er gitt ved, her tenker vi tre dimensjoner, 4 og 0 og 2, slik. Og så har vi punkt B med sine koordinater, det kan være 3, 5, og 1. Og så har vi punkt C, som er gitt ved 0, 7 og 2. Så da har vi punkt A, B og C, og disse ligger da i rommet, tredimensionale rom. Og for å løse det her, så skal jeg sette opp en liten sånn smørbrødliste. For å løse det her, så, eller for å bruke metode 1, så trenger vi tre punkt. Vi trenger tre punkter, og det har vi jo her. Vi har punkt A, punkt B og punkt C med koordinater. Og det vi skal gjøre da, det er å tenke oss at disse tre punktene, de danner en trekant. For da vet jo vi at arealet av den trekanten der, det er jo gitt med formelen en halv ganget med absoluttverdien, altså lengden av kryssproduktet mellom A, B vektor og A, C vektor. Så hvis vi tenker oss at det går en vektor fra A til B, som vi kaller for A, B vektor, så har vi en vektor som går fra A til C, som vi kaller for AC-vektor. Hvis vi tar lengden av kryssproduktet mellom disse to vektorene og gang med en halv, da har vi arealet av den trekanten som vi har vist i en tidligere film. I tillegg så vet jo vi at arealet av en trekant, så lærte vi en formel kanskje for mange, mange år siden, det er jo en halv ganget med grunnlinja ganget med høyden. Grunnlinja, det er jo den, og høyden, det er avstanden fra grunnlinja, altså opp til punktet C. Og da ser vi at her har vi faktisk det vi ønsker å finne. H-en er avstanden fra grunnlinja, altså linja som går gjennom punkt A og punkt B, og opp til punkt C. Så det er denne vi ønsker å finne. Og grunnlinja, det er jo vektoren AB-vektor, og lengden av den. Så det er lengden av AB-vektor. Så dette er vår oppskrift da, for å finne H. Og det blir litt regning, men hvis vi på en måte følger denne
til punkt og prikke, så kommer vi fram til målet. Ok, vi har våre tre punkt. Så la oss først begynne med å se og finne ut hva disse vektorene på koordinatform er. AB-vektoren. Den får vi ved å se på forskjellen mellom punkt B og punkt A. Så her tar vi 3 minus 4 i x-koordinat. 3 minus 4. Vi kan godt tenke oss at her ser vi jo koordinatene til et punkt. Det er jo egentlig også posisjonsvektoren. Og se på differansen mellom posisjonsvektoren til B, punktet B og punkt A. Da får vi vektoren AB. Så da tar vi 3 minus 4 som x-koordinaten, og så får vi da 5 minus 0. Og den siste blir 1 minus 2. Og hvis vi regner oss ferdig her, så ser vi at dette blir minus 1,5, minus 1. På denne måten her. Så dette er AB-vektor på koordinatform. Vi kan regne ut AC-vektor på akkurat samme måte. Da blir det 0 minus 4, 7 minus 0 og 2 minus 2. 0 minus 4, 7 minus 0 og 2 minus 2. Da får vi at AC-vektor på koordinatform er minus 4,7, 0. Så da har vi våre to vektorer. Da skal vi nå regne ut arealet av den trekanten, og nå har vi jo vektor AB-vektor, og vi har AC-vektor. Nå skal vi ta kryssproduktet mellom disse to, og så finne ut lengden av det. Det blir litt regning, men vi gjør det ved hjelp av determinantmetoden. Så hvis vi da tar og krysser AB-vektor med AC-vektor, så blir jo da det blir kryssproduktet mellom minus 1,5, minus 1, som skal krysses med minus 4,7, 0. Og dette kan vi skrive på følgende måte. Lager som matrise her, hvor vi hadde enhetsvektoren i x-retning, enhetsvektoren i y-retning, og enhetsvektoren i z-retningen, og så tar vi først den ene vektoren, minus 1, 5 og minus 1, slik. Så tar vi den andre vektoren, vektoren AC, minus 4, 7 og 0. Og da bare henviser jeg til en tidligere video, så blir det tar det ganske mye plass utregningen her, men vi tar på en måte enhetsvektoren i x-retningen og ganger med da 5 ganget med 0 minus minus 1 ganget med 7, og så får da minus enhetsvektoren i y-retning, og så går man videre. Så da refererer jeg bare til en tidligere video. Men regner man ut dette her, så ender man opp med en vektor, fordi kryssproduktet, der er resultatet en ny vektor, 7,4,13. Så her har vi kryssproduktet mellom AB-vektor og AC-vektor. Og da kan vi regne ut arealet av denne trekanten, for den er jo da bare en halv, ganget med lengden av dette kryssproduktet
mellom AB-vektor og AC-vektor. Og da må vi da finne ut lengden av dette, og det får man hvis man tar kvadratrota av 7 i annen pluss 4 i annen pluss 13 i annen. Er det en regel som sier det. Og regner man ut dette uttrykket her, så ender man opp med kvadratrota av 234. Da betyr det at arealet av denne trekanten med eksakt verdi, det er da en halv ganget rota av 234. Så da har vi arealet. Vi vet også at dette arealet her, det er jo gitt ved en halv ganget med grunnlinja, ganget med høyden. Og grunnlinja, det er jo AB-vektor. Altså lengden av AB-vektor. Og den lengden av AB-vektor, den får vi hvis vi tar kvadratrota av minus 1 i annen pluss 5 i annen pluss minus 1 i annen. Slik, og hvis vi regner ut det, så får vi rota av 27. Så da har vi regnet ut 2G. Nå begynner vi å nærme oss enden på visa her, sånn, fordi at nå har vi noen uttrykk for arealet her. Her har vi at A, arealet av trekanten, er en halv ganget rota av 234. Og så har vi også at arealet er en halv ganget grunnlinja ganget med H, og vi skal finne H. Så da snur vi dette her da, med hensyn på H, slik at vi får at H er lik 2 ganget med A delt på G. Og dette her er 2 ganget med, så setter vi inn den her, en halv ganget med rota av 234. Og lengden på grunnlinja fant vi ut var rota av 27. Og hvis vi regner og forenkler, så ender vi opp med at dette her er kvadratrota av 78 delt på 3. Det får man hvis man utvider og forkorter og forenkler så mye man kan, så ender man opp med det. Så avstanden fra linja som går gjennom punktet A og punktet B og opp til C, altså korteste avstand fra punkt C og så ned til den linja, det er rota 78 delt på 3.